President, Helse Sør-Øst styret ba i januar om at Ullevål belyses som alternativ lokalisering til Gaustad med samme virksomhetsinnhold. Og vi avventer, som saksordfører inne på, denne informasjonen. Oslo Universitetssykehus skal her ytterligere se på planlagt virksomhetsinnhold og driftskonsepter for både Aker og et samlet regionsykehus, da beliggende på Gaustad eller Ullevål, før oppstart av forprosjekt. Spesielt så skal det ses på fagområdene traume- og akuttmedisin, fødselshjelp, nyfødtintensiv og kreft. Bydelene Grorud, Stovner og Alna skal få det nye sykehuset på Aker som sitt lokalsykehus. Det som betyr noe i all omstrukturering innen helsesektoren, er at pasientene skal få best mulig tjenester også i fremtiden. Det er derfor viktig å finne frem til den lokalisering og organisering som sørger for det. Helse Sør-Øst har i konseptrapporten oppgitt og har satt av midler til å håndtere den økonomiske risikoen ved prosjektet. Dersom OUS ikke skulle klare å håndtere den økonomiske risikoen ved prosjektet, så vil det gå utover sykehusdriften. Det er derfor avgjørende at Helse Sør-Øst reduserer risikoen. Men det bør, president, være litt å gå på. Innen somatikken så driver Haukeland sykehus 20% rimeligere enn OUS. Dette blir landets største sykehusbygging, og skal blant annet finansieres gjennom en effektivisering i OUS. Det er positivt at regjeringen før helga varslet at betingelsene for låneopptak til prosjekter som dette forbedres, noe som kan gi lettelser i likviditeten på opp mot en halv milliard årlig ved prosjekter av denne størrelsen. Helseforetakene skal inkludere ideelle aktører i sitt plan- og utviklingsarbeid som likeverdige parter, og Helse Sør-Øst må synliggjøre hvordan de ideelle sykehusene skal innlemmes i en ny struktur frem mot behandlingen av lånesøknaden. De ideelle skal styrkes, ikke svekkes, og kapasiteten ved de ideelle sykehusene må utnyttes i større grad enn i dag. Det er behov for nye sykehusbygg i Oslo. Mange av bygger på Ullevål er gamle, uhensmessige og i svært dårlig teknisk tilstand. Det er på tide å gå videre fra planlegging til bygging. Det er viktig at Norges hovedstad får moderne og fremtidsrettet sykehusbygg. Oslo har i dag blant Norges dårligste sykehusbygg, og det er på tide at vi kommer i gang med byggingen av nye. For først så var kritikken at det var for liten kapasitet. Nå er kapasiteten i prosjektet økt, og en kritiserer det for at det er for høye kostnader. Oslo fortjener sykehus med høyere kvalitet og bedre kapasitet. Å drive sykehus på dagens Ullevål, det er som å drive sykehus i et museum. For den rødgrønne regjeringen så var ikke engang Nasjonalgalleriet godt nok som museum. Det er derfor påfallende at representantene fra Senterpartiet og SV mener tilsvarende bygninger er gode nok for pasienter. Stadige omkamper forsinker byggingen av moderne sykehus for Oslo. Det vil ramme Oslos innbyggere, ikke minst de som bor i Groruddalen. Det vil alltid være mange interessenter i en sånn stor utbygging, som også innebærer endringer i organisasjonen. Det viktige for oss er at det legges til rette for at tilbudet kan leveres med god kvalitet og kapasitet også i fremtiden. Helt siden etableringen i 2009 har Oslo Universitetssykehus utredet ulike bygningsmessige alternativer. I dag foregår store deler av sykehusdriften i gamle bygg av til dels dårlig kvalitet. Det er behov for å slå sammen fagmiljø som i dag har likeartet aktivitet på Gaustad og Ullevål. En utbygging på Ullevål-tomta ble vurdert både i 2012 og i 2016, men ble ikke tatt med videre. Men nå skal det altså igjen belyses i tråd med vedtaket i Helse Sør-Øst. Gaustad har 220 000 kvadratmeter bygg som kan brukes videre, men som alternativt må erstattes og bygges på Ullevål, i tillegg til oppgradering av de gamle og nedslitte lokalene ved Ullevål. Ved Ullevål-alternativet mister en salgsinntekten fra Ullevål. Ullevål har kun 110 000 kvadratmeter bygg som kan benyttes videre, og disse er planlagt benyttet frem til fase 2 er ferdigstilt. Men president, nå får vi dette opp igjen på nytt i form av den belysningen som er bestilt. For president, det skal leveres gode og likeverdige helsetjenester til innbyggerne i hele landet. For å få dette til er det særlig viktig at Oslo Universitetssykehus sikrer en best mulig benyttelse og samordning av sitt helsepersonell, og særlig en god bruk av det spesialiserte helsepersonellet som har stor behov for, og i andre deler av landet. Det viktigste for pasientene er ikke hvor et nytt sykehus i Oslo plasseres, men hvordan pasientene blir møtt av helsetjenesten.